alle kan bli flinkere til å skrive. Og jeg er så heldig at jeg har en modul på Content Marketing Manager som heter innholdsutvikling. I løpet av den modulen så går vi gjennom et system eller en slags struktur hvor du begynner med litt stort med å jobbe med skrivingen din, og så blir vi mer og mer detaljert, sånn at i løpet av den modulen så har du faktisk blitt flinkere til å skrive.